med lette strøk. Tenk hva dette gjør med Tinder-profilen din. Det er sånn, i stedet for å ta restaurant. Er det en tennisring? Dette skal vi teste ut ordentlig. Det jeg håper i dag er at jeg nå skal få teste produkt som gjør at jeg tenker sånn, det skal jeg kjøpe og begynne å bruke. Ja. Har jeg troa på det? Absolutt ikke. Har jeg troa på at jeg kommer til å ha masse vondt neste timen? Absolutt. Her er det en penisring? Jeg skjønner ikke hvordan dette her skal plage min kropp. Penisring! Jeg stemmer for penisring. Det er, er ikke det penisring? Jeg har vært på jakt etter en penis slash ballering, og dette er perfekt. Åh, kjenn den vibrasjonen. Men er det en penisring? Ja, er det ikke en penisring? Er det en penisring? Jeg blir skuffet hvis ikke det her er en penisring. Det ser jo ut som du skal ha denne rundt pung. Det viser seg at det er new... Nei! De blir selv, altså, jeg har så dårlig syn, jeg klarer ikke å se hva det står. Det er New Arrival Adults Women's Mini Finger Stimulator Vibrators. Er det til meg? Det er til deg. Vær så god. Nei, jeg vil ta en penisring som vibrerer. Nå ble jeg så glad. Ja, nå skal ikke jeg inn på hvor jeg har lært dette, men jeg har sett på videoer at når du skal teste seksleketøy, så skal man teste dem på nesa. Og du har jo typen. Ja. Tror du at typen kan benytte seg av dette på deg? Kanskje. Det var jo interessant dette her, og så har han jo en frisk farge i tillegg, så han har jo god trøkk i seg, så... Typen din eller den der? Benny, en fyr, har skrevet «Didn't have enough power». Hvor lang tid batteritid har han da? Sikkert 2 minutter. Ja, det er akkurat nok det. Hæ? Ja, men to holder det? Her skal vi teste ut ordentlig. Hva trer du rundt, sånn at vi gjør det likt her? Ja. Nei, vent. Jeg er enig med både Benny som sa Benny, ikke power. Benny har et veldig godt poeng. Kjenner han ikke nå, egentlig. Jeg føler jeg ikke... Men hvor er det dere har han nå? Hvis man skal ha litt sånn seksualundervisning her, så er jo stand in mind for klitoris, som ser sånn ut. Ja. Her er det en penis. Okay. Så dere har gjerne, altså sånn, hvis dere tar den her, så er den gjerne ikke nok effektiv, like effektiv som hvis dere tar den her. Er det noe greier? Nei, det... Ja, hvis du har den på baksiden, faktisk. To skjerner, neste produkt. Blue thin. Det har noe med øyenbryn å gjøre. Eyebrow gel. Jeg har jo litt store øyenbryn. Har du det? Det er mye, det er mye. Det har du. Det skal vi følge med en børste. Oi. Don't woke it. Pull out your hair. I wish I didn't buy this now. I don't have eyebrows. Sylva her har mistet øyenbrynene sine. Se, nå ser jeg. Nå ble jeg faktisk Halvar litt usikker her. Dette her er så useriøst! Med lette strøk. Tenk hva dette gjør med Tinder-profilen din. Du må jo få dratt det litt sånn. Bare dra det inn. Massere det inn. Og mens vi venter på at disse tingene skal sette seg og forhåpentligvis rive av det øyenbrynet, så tenk at vi går videre til neste produkt. Jeg lurer på om vi skal, for sikkerhets skyld, kanskje skal ta den greia di, Halvar. Altså, vi har en par regi her. Nå kom da inn en av produsentene til Nordic Screens. Kom inn av den ene grunnen i rommet for å si for det sånn. Det greiene må ut, Halvar, for det begynner å bli farlig. Ja, men den farger jo faktisk brynene dine. Ja. Vi driver og gir sånne produkter som man går rundt og er stridstresset i 5 minutter, og så viser det seg at det funker ikke. Jo, men altså, jo. Nei, ja. Nei, jeg tror ikke det. Lip plumper? Hva i alle dager er en lip plumper? Det er sånn, i stedet for å ta restaurant. Muligens min favorittreview fra hele dag er Thanks Witch, not used it yet. Jeg har ikke prøvd det. Det er garantert 5 stjerner. Ja. Det er ikke noe tvil. Jeg føler at leppene mine glower litt mer. Du ser jo veldig feminin ut nå. Ja. Du gønner oppå, ja. Faen, jeg kan slippe inn gratis på Hades med det her, det er jeg sikker på. Mens jeg gønner på med meg lip plump her, så tenker jeg at vi kan få inn neste produkt. Oi. Hæ? Jeg har en liten følelse av at dette her inngår ikke meg. Jo! Jo! When you don't want to sit on an unsanitary public toilet, or when one is not available, you can rely on this travel urinal. Ja. Denne gjør at du kan stå og tisse. Åh! Nå kjenner jeg at det havner i leppene mine. Ja, ja! Altså, det stekker. Hva er det du gjør? Jeg skal bare teste om lufta av meg, hvordan det kjentes å ha den mot munnen. Med de nye hovende leppene mine. Er du dame og glad i å gå på byen? Pleier du og venninne din å spy i en busk, men sliter med at du må inn for å tisse? Prøv denne. Fra din busk til naturens egne busker. Kvinnelig urinal for den fulle
Jente med redd for møkkete do. Men det viktige spørsmålet her er, kan den brukes av menn? Ja, og da har vi funnet et spesielt bruksområde for den for menn. For det finnes menn der ute som er litt redde for å gå i sånne urinaler. Og så er det mange som er redde for det fordi de har kanskje litt mindre, la oss kalle det penis da, enn de vil si enn andre. Og da kommer det da, når man tar den ned, legges inn inni her, sånn at den holder seg skjult, så ingen kan se hvor mye det er. Det er genialt! Så det er sånn skjult penis. Men det er jo nesten verre. Ja. Jeg var en gang på en konsert. På et rockekonsert, og da... Det noen som har sagt at den too small. Da har du mye... Er det lov å si? Eller jeg vet ikke, jeg har ikke sett så... Ja, men altså, det finnes jo masse forskjellige tisser. Ja, er de så... Faen, nå har jeg mat meg opp, vet du faen, nå har jeg dette... I literally peed on myself using this. Ja. Fordi ikke du får den rundt hele. Ja, og så tisser du bare rett ned. Så spruter tilbake på buksa di. Ja, men det med buksa di, jeg håper. Når man tisser stående, så tar man jo ikke av seg buksa ned på anklene. Jeg må jo tisse litt grann, jeg. Ja. Skal vi gå til å prøve den da? Funka det! Bare det, 5 av 5! Ja, jeg går.